Satan, her er det digg. Shit! Shit! Fuck! Oh. Helvete! Satan, skjerp deg, Øyvind. Her klarer du det. Tror du en stein her? Satan! Oh fuck! Satan! Satan! Ah! Satan! Åh, oh, fuck! Oh, satan, det der kan gå ille. Oh. Faen. Note to self. Snowboard, faen, er farlig. Får prøve oss på det her, da.